Hei alle sammen, og velkommen tilbake til min YouTube-kanal. Det er en stund siden jeg har laget en YouTube-video, men jeg tenkte det var på tide fordi at Emma Ellingsen har kommet ut med øyenskyggepaletter, og jeg tenkte det var bare rett av meg å anmelde dem. Men før jeg begynner så vil jeg bare presentere videoen sin sponsor, som er en sponsor jeg er syk giret på, fordi jeg hadde de her før, og det er smykkemerket Anna Luisa. Anna Luisa selger smykker som jeg har på meg akkurat nå. De er så gorgeous. De selger smykker som er i 14 karats gull inkludert, som er det jeg har på meg nå. Det er smykker i ulike prisklasser, alt fra $39 og oppover. Smykkene ser seriøst så fine og dyre ut, uten at de nødvendigvis er det. Det første smykket jeg har på meg er det her, som er en slags lenke, som jeg synes er veldig kult å ha på seg med en turtleneck. Man kan også legge det med lag med flere smykker. Og ja, jeg bare synes det var så sykt kult og annerledes, så jeg har liksom aldri hatt noe lignende før. Og dette smykket heter Alyssa, og det er 14 karats gull og med sterling silver. Så ja, det bare er helt gorgeous. Jeg elsker det. Det neste smykket jeg fikk velge, det var det her smykket som heter hjertesmykke. Jeg synes det var så søtt. Det var liksom som et prinsessesmykke. Det var liksom et smykke som jeg tror jeg kunne ønske meg skikkelig når jeg var barn. Og jeg har ingenting som ligner på det. Jeg bare synes det var så cute. Det er skikkelig tungt, og du kjenner at det er god kvalitet. Dette er også 14 karats gull. Og ja, jeg bare synes det var helt nydelig, og derfor jeg valgte det. Og det siste jeg valgte meg var de her øredobbene. Jeg synes de er så sykt classy og fine, det er som en sånn liten stjerne inni, og ja, jeg bare elsker dem. Jeg vet ikke hva jeg skal si, alle at jeg elsker dem. Jeg er veldig glad i smykker, men jeg vil liksom ikke kjøpe så mye billige smykker, for jeg føler at det hoper seg opp, og så kaster du dem fordi det blir dårlig. Mens de her bare kommer til å vare meg livet ut, og ja, det er noe av det fineste jeg eier. Dette er smykker som jeg bruker så å si hver dag når jeg skal pynte meg, og det er smykker jeg har brukt siden sist. Samarbeidet handler med Anna Luisa, og det smykket jeg kommer til å bruke livet ut, for de er så classy, de er tidløse, og de er bare så fine. Så sjekk ut link i bioen, der jeg har lagt link til alle smykkene, og ta og bruk tilbudet som bare varer nå i november, som er... Du får 10% avslag på ditt neste kjøp hos Anna Luisa med min kode MARLIN10. Så, tilbake til the subject of this video, og det er å anmelde Emma Ellingsen sine YouTube-videoer. Og hun har kommet ut med to øyenskyggepaletter, og jeg må bare si, det var så gøy fordi at når jeg fikk disse, så har jeg også fått disse. Jeg må bare gi en shoutout til Beauty Cult, som er en Snapchat-blogg-gruppe, der både Sandra, Ida og Helene fra Glowpa, som jeg kjenner, de har fått en collab med Inglot, der jeg har kommet ut med to øyenskyggepaletter. Jeg testet øyenskyggepalettene i dag, og de ser sånn ut, og det er på en måte samme tema som Emma Ellingsen, der jeg har en fargerik og en nøytral, men jeg synes bare de her var så sykt fine. Jeg testet den fargerike, og den er sykt god. Jeg bare vil gi en shoutout fordi at jeg synes de er så sykt fine, så dere burde definitivt sjekke disse her ut hvis dere følger for det. Så, Emma Ellingsen har kommet ut med en nøytral palett og en fargerik palett, og jeg synes på en måte at det gjør at lanseringen er litt mer spennende enn hvis du kommer ut med en nøytral palett, så er det vel litt sånn, ah, ok, vi har sett dette før, nøytrale paletter er ikke noe nytt. Og hvis du kommer bare ut med en regnbuepalett, så er det litt sånn, ah, det her er gøy, men det er veldig nisje, det er ikke alle som kan gå med, liksom like å gå med rosa eller knæsjblå øynskygge, hvis det er i mening. Så det er på en måte smart å komme ut med begge. Pakninga føles sånn medium tyngde, det føles ikke kjempe ekspensiv ut, og det er jo sånn papp. Så det er en, jeg vil si, en rimelig forpakning. Og du får illustrasjonen du får. Det er illustrasjon på pakninga, som minner meg veldig mye om sånn Kylie Cosmetics illustrasjoner. Jeg har sett Kylie gjort lignende illustrasjoner. Men uansett så er det her veldig den type illustrasjoner som jeg synes påpasser til Emma Ellingsen. Fordi at jeg synes hun er veldig glam, og pakninga er veldig glam. Og før jeg skal åpne dem, så vil jeg også sjekke pris. Ok, jeg sjekker nettopp vita.no, der de selges. Og når de blir lansert, så vet jeg at de koster 499, og da er jeg litt sånn, åh, 500 kroner for en øyenskyggepalett. Det synes jeg var litt dyrt, men det er for at jeg vet at du kan få ganske mye rimelig sminke, som kan være veldig bra for eksempel fra Morphe, eller Colourpop, eller til og med Makeup Mecca. Så da blir jeg vel liksom 500 kroner for en palett, som også er liksom i papp, og
Ja, de må innskyggene blow me away. Vi har ikke testet dem enda, men 500 kroner er litt dyrt. Men nå ser jeg at det er 50% avslag på hvita. Jeg vet ikke om det er det enda når denne videoen kommer opp. Men da koster det bare 249, så nå er det tidspunktet til å sjekke det ut. Jeg håper virkelig det tilbudet er der enda når jeg kommer ut denne videoen, for det hadde jo faktisk vært syk gøy. Men uansett, halv pris. Jeg føler at nesten 250 eller 300 er liksom mer den prisklassen jeg ser for meg. Eller kanskje strekker meg til 400. Jeg bare vet ikke, jeg bare føler at 500 blir liksom litt mye. Men la oss åpne det og ta en titt. Så den første paletten, det er Neutralicious. Du slet ikke enig med, bare no, men det står Neutralicious. Og den ser, la oss ta av den plasten. Den ser sånn ut. Den er veldig nøytral. Den har et speil i seg, noe jeg liker, som jeg synes er veldig fint når du skal sminke deg. Og da ser vi at på bunnen så har vi matte øyenskygger, fra hvitt til sort til alle neutrals du skulle trenge. Og så på toppen har du også masse skimmerfarger. Det umiddelbare jeg tenker når jeg ser på den her, er at jeg liker at de har noen lyse overgangsfarger her og her nede. Jeg synes det er veldig fint, spesielt hvis det er veldig lys å kunne legge over i overgangen og sånt. Men hvis jeg tenker på at det skal passe til noen som er veldig mørk, så har du jo på en måte mørkebrun og svart da. Så da kan du jo mørklegge skyggen og få den til å passe hvis du er veldig mørk også. Så jeg tror denne er ganske grei til alle. Sammen med skimmer, skimmer er jo skimmer, så det popper ganske fint på. Så jeg synes det er en ganske grei palett. Når jeg ser på den så føler jeg liksom ikke at den ser ikke så expensive ut når du åpner den. Men denne liksom grå fargen her, den ser bare litt sånn meh. Jeg synes ikke det var så spennende å åpne den. Det er liksom en nøytral palett. Så ja, men jeg tenker vi skal gjøre litt swatches etter at jeg har sett på den andre paletten. Andre paletten som jeg er mer giret på, fordi at, som dere sikkert vet, så gjør jeg veldig mye kreativ sminke. Og den ser, wow, sånn ut. Igjen, jeg liker ikke fargen rundt skyggen. Jeg føler at det får paletten til å se mindre. Den får det til å se litt mer, for det er en slags guffen grågrønn, jeg vet ikke. Den ser mer billig ut automatisk. I don't know why, men jeg likte ikke fargen rundt. Men det er jo smak og behag. Men fargen derimot er jo helt crazy fine da. Men når jeg middelbart ser på den, så er det to ting. Nei. To ting. Det er en ting som den følger med, at rosa fargen der og rosa fargen her er nesten helt lik. Den er bare sånn, den lyser rosa også, den er litt mørkere. De er nesten helt lik, men kanskje når jeg swatcher dem så ser det ikke så like ut. Så yes, la oss swatche litt. Ok, da har jeg swatcha. Det er så vanskelig å vise, herregud. Er det mulig? Jeg begynner å ta bilder av det, men i hvert fall her har jeg swatcha øynskyggene. Og jeg bare legger bildet rett her. Og det jeg ser umiddelbart er at de er ganske pigmenterte. Jeg er veldig fornøyd med det. Det eneste jeg ser er at skimmerne er ikke så imponerende. Jeg synes ikke det var så mye skimmer som jeg skulle ønske det var. Altså når jeg tenker at det skal være en skimmerfarge og jeg swatcher dem, så vil jeg at det skal være sånn poppe litt, så det blir å poppe på øyet. Men vi får se når jeg tester det ut. Og noe annet jeg la merke til er at når jeg tok i panna med fingeren, så kom det veldig mye. Det blir veldig pulveriserte det seg litt mye når jeg tok i dem. Men det er jo med fingeren, så vi vil se om det blir mye fallout, eller mye dryst da, når jeg bruker kost. Altså det var litt interessant. Så, til den fargerike, eller til den andre øyenskyggeplaten som heter Color Crush. Ok! Da var de her swatchet til the best of my abilities. Og som sagt, jeg legger til bildet. Og det jeg først tenker når jeg ser på det her, er at, og når jeg kjente i skyggene, er at de føltes litt mer tørre ut enn det de nøytrale fargene. Spesielt de to, typ den rosa fargen og den lille fargen som er her nede, jeg synes de virket mest tørre når jeg swatchet dem. Jeg synes ikke pigmentasjonen var helt der. Mens oransjefargen her, shit, det var mye pigmentasjon. Det var bare sånn, pow, neon-oransje. Blåfargen også, den her rødlige fargen var også veldig sånn, den swatcha ikke noe fint. Sånn, den var ikke sånn sterk farge som jeg ville at det skulle være. Grønnfargen og gulfargen synes jeg var kjempefine. Skimrene er også fine, men jeg synes ikke de er noe sånn, de som, du ser at de skinner, men det er ikke noe sånn, jeg synes ikke det var noe spesiell bling, liksom. Men jeg kjente dem som var det litt sånn tørre, så jeg er liksom spent på om de blir lett å blende, for at jeg har erfaring når jeg har testet øyenskyggeplater. Hvis skyggen føles tørr, så er det litt sånn slitsomt å blende det ut, da. Da er det egentlig bare på tide å teste ut og se
hvordan det funker. Ok, jeg tenkte vi skulle go hard or go home og starte med den fargerike på det ene øyet først. Og jeg starter med å preppe øyet med Anastasia sin eye primer. Jeg tenker vi starter med den mørkeste rosaen. Så vi begynner med å presse det inn i øyet og bygge ut en form. Da går jeg med litt mer sånn blendingkost, og så prøver jeg å blende den ut. Og dette ser faktisk veldig bra ut. Den blender ut med en gang. Det er ingen harde kanter i det hele tatt. På tross av at jeg presser den veldig sånn godt inn på plass, sånn som jeg pleier å gjøre når jeg lager look. Altså så langt, så er jeg helt sjokka, for jeg synes de blender skikkelig fint, altså. Jeg går inn i den lyse rosa nå, eller den rosa som er litt lysere. Bare for å blende ut kanten enda mer. De ser så fine ut på øyet allerede, det er liksom ikke trengt å jobbe noe med det. Hva skal vi gå med inn med? Jeg tror det neste... Jeg tenker, hvor crazy kan vi gå? Jeg tenker, ellers bruker så mange farger som mulig. Så jeg tenker at det jeg kan gjøre, er at jeg går inn med den blå som heter... Snatched. Og så begynner vi med å legge den i globalen her oppe. Og nå var jeg litt sloppy der, men oi, oi, oi! That's a lot of color! Det var veldig blått, ok! Så det er en av de mest blå øyenskyggene jeg har vært borte i, for den er liksom bare bright, sånn himmelblå, blå, liksom. Ja, altså, umiddelbart så tenker jeg, wow! Så mye pigment, så... mye farge, og den er liksom ikke støkk. Det er det som jeg alltid er redd for, at den skygge skal gjøre at den setter seg skikkelig fast og ikke går noe sted. At det bare ikke går til å blende, men denne blender er ganske greit. Jeg tenker at det neste jeg gjør er at jeg går inn i den grønne fargen som heter Sassy, og så blender jeg den oppe. I don't know, det er bare så smooth. Det blender så fint og smooth. Jeg blir så glad. Jeg blir liksom alltid glad når det kommer ut sminke som bare er bra, og folk liksom får et godt kvalitetsprodukt. Jeg tenker så videre at vi går inn med den lilla fargen som heter Daydream. Jeg liker ikke når navnet på skyggene står bakpå. Sett den under skyggene, det er mye bedre, spesielt for oss influensere som skal gjøre reviews. Lilla her, den bygger ikke så hardt over den rosa, legger merke til. Jeg må liksom gå inn ganske mye, og den blir liksom ikke knæsj lilla heller da. Det skal nevnes. Ok, så langt så synes jeg det bare blender skikkelig fint. Jeg er veldig imponert. Blender skikkelig fint, og jeg er veldig glad. Dette kommer nok til å bli en palett jeg kommer til å bruke mer. La oss ta på en skimmerskygge, og da tenker jeg at gullfargen som heter Bouncy, det er den. Og så drar vi den opp på lokket. That's pretty. Det var veldig fint faktisk. Ikke så gull som det kunne vært. Jeg har noen gullskygger i samlingen min som bare er helt sånn beaming, super, super glittret. Men denne var fin. Den så fin ut på lokket. Og så tenker jeg vi da tar den gule øyenskyggen under øyet, bare på halve øyet, bare for å se om den popper på øyet. For den swatcher skikkelig, skikkelig bra. Dette blir jo veldig sånn editorial-ish sminke. Det blir liksom ikke... hverdagssminke, for å si det sånn. Det var en bra gulfarge. Altså, før så føler jeg gulfarger var liksom aldri noe jeg klarte å finne sånn bra. Og i det siste så har det bare kommet en ganske mye bra gulfarge. Altså, yes, I am impressed. Den der var Chef's Kiss, I like it. La oss gå inn med den oransje fargen som heter Slayer, heter den. Så la oss bare ta den på kosten. Den ser mye skarpere ut på kamera enn den gjør i speilet på meg nå. Men shit, den er superpigmentert. Vi må blende den litt ut i kantene bare. Men det om. Ok, det der ser jo så pent ut. Det bare ble veldig en sånn enkel regnbue-typ look. Look heter det. Det ble bare en veldig enkel regnbue-look. Og jeg er veldig fornøyd og glad. Jeg bare... Look at that, that's so pretty. Jeg blir å spare konklusjonen til sist, men... Dere ser nok hvor dette går hen, fordi at dette øyet var veldig pent. Men la oss gå videre til neste paletten, som er Neutralicious, som er et ord som be å haunt me in my sleep. For jeg kjenner at liksom, jeg alltid er på tur til å si det feil hver gang, men I carry myself through it, Neutralicious. Men herregud, I digress. La oss gå videre til den neutrale paletten. Men la oss gå inn i fargen helt ytter, som heter Perky, som er en helt basic brun tone. Og jeg bare gjør sånn som jeg gjorde sist, og pat, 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 pat på
Den var veldig mye pigment i denne. La oss nå blende den, for den er veldig pigmentert, men la oss se om den faktisk blendes fin. What is... Så, seriøst, jeg må bare si det. What? De blender så bra? Jeg bare... Hæ? Liksom... Jeg får tåret øynene. Ok, det er ikke mye av det, det er bare fordi at øynene mine er supersensitive. Men, jeg blir så gira. De bare, liksom det er ingen kanter. What? Det er sånn, det er ingen harde kanter her nå. Det er liksom, jeg vet ikke om dere ser det, men what? Det er bare så lett. Jeg bare, holy moly. Altså, du bare sier Emma Ellingsen, hvis du ser det her, eller skal jeg bare si, la meg kalle deg Emma. Emma, hvis du ser på det her, good job så langt altså, fordi at det her ser så bra ut. Please, let me do your makeup, fordi at det her var så gøy. Jeg vil bruke den sminken på da, bare lage en bomb-ass look, fordi at, shit, dette var kult ass. Men ja, anyways, jeg går til videre i fargen som er litt mer orange, og det er fargen Foxy. Nå gjør jeg liksom sånn sammen som her, at jeg på en måte bruker farger, ikke nødvendigvis på den måten jeg hadde gjort det. Eller sånn, her hadde jeg gjort det, men hvis jeg skulle gjort en nøytral smoky look til hverdag, så hadde jeg ikke gjort det her, men nå vil jeg bare teste skyggen litt sånn for seg selv. Så går jeg i Foxy og bare legger den her. Kjempe mye pigmentasjon, som jeg på en måte forventet. Så blender jeg ut med den samme fargen bare litt. Det ser så smooth og pent ut. Jeg bare... The makeup gods has blessed me today. This is so much fun. Woohoo! Ok! Men la oss gå inn med en skimmerfarge, og da går vi på samme måte som i sted, så tar vi den gullfargen her til Mood. Den er litt mindre gull enn forrige. Den ser sånn ut på fingeren, og la oss bare pette den oppå. Så det dere ser sikkert er at den her er mye mer sparkly enn den. Det er fortsatt ikke de mest sparkly skimmerene jeg har sett, men den popper opp. Så det er nesten sånn, den her skimmeret er nesten som en skimmerfarge som er litt hverdags, fordi at den er liksom ikke full om glitter eller full om papau. Den er bare veldig enkel og, ja, enkel å ha med å gjøre. Ok, av en eller annen grunn så begynte jeg sluttet kameraet mitt å filme. Og det jeg holdt på å si da, var at den eneste kritikken jeg har på palettene så langt, er bare at skimrene ikke er så skimrått som jeg skulle ønske de kunne være. That's it, annet enn det så blender skyggene sykt fint. Og det jeg har gjort i mellomtiden, for det tok en stund før jeg hadde merket til at jeg hadde sluttet å filme, var at jeg hadde brukt fargen Blackout for å dypgjøre det jeg hadde gjort, for å gjøre det dypere. Og det layered kjempebra, det la blenda seg kjempefint i lag, det bare ser superfint og bra ut. Så ja, det bare er skikkelig, skikkelig bra. I had nothing bad to say. Det bare er så fint. Og det her er bare jeg som ikke prøver å være rask, sånn relativt rask. Jeg sitter ikke og liksom duller det kjempemasse med skyggen. Det bare blendes ut kjempelett. Jeg bare... Og jeg tenker at jeg må prøve noe mer av fargene. Jeg tenker vi må teste hvitfargen, og nå skal jeg gjøre det på en litt sånn drag queen-aktig måte. Og det at jeg bare tar den hvite skyggen på kosten, og så skal jeg bruke den til highlight. Egentlig så skulle den jo vært et hvitt skimmer, så det så litt mer... naturlig ut, men vi la være til det. Og det jeg ser umiddelbart er at den funker kjempefint, altså. Hallo, how fun is that? Åh, det her er så gøy. Jeg blir skikkelig, skikkelig glad. Jeg må bare sitte og ta meg håret, for jeg er litt sånn... Det ser så bra ut. Holy frick, ok. Jeg skal ta på meg litt leppestift og litt mascara. Jeg dropper vippa, for det gidder jeg ikke, men jeg tar på meg alt det, og så skal vi ha en konklusjon. Ok, da har jeg tatt på litt mascara og litt leppestift, og tiden er kommet for konklusjonen i denne YouTube-videoen. Emma Ellingsen Beauty. Did she do good? I want to say yes. Altså, når jeg ser på meg selv i kamera nå, med disse skyggene på, så synes jeg det bare ser så fargerikt ut, og på det ene øyet, og på det andre, så bare ser det så blenda og fint ut på begge to, det bare, det ser skikkelig bra ut. Så jeg bare er så glad for at det her endte opp med å være bra. Hvis du har lyst til å kjøpe de, så synes jeg faktisk at det ikke kommer til å være på omkjøp, fordi at de blender skikkelig fint. Det eneste jeg kan si negativt om skyggene er bare det at skimrene er ikke så skimrette som jeg skulle ønske de kunne være. Jeg skulle ønske at de var poppet enda mer enn det de gjør. Men fargene er kjempepigmenterte på lokket, de blender kjempefint. Dette er nøytral som jeg tror funker til de aller fleste. Jeg ser at du kan bygge det opp til ganske mørke farger også, så jeg tror de vil passe fint til folk som er mørkere i hudton på samme måte som ville passe til meg, som er veldig lys. Fordi at den har veldig mange bra overgangsfarger, inkludert i hvitt, som er kjempefint for de som er veldig blek.
Og hvis du har lyst til å være mer kreativ, så er det her en kjempefin palett. Den har jo alle fargene du skulle trenge til å liksom kunne... Ja, den har alle regnbuens farger, og ja, jeg tenker at dette er en perfekt palett til Pride, for eksempel. Og ja, jeg synes de har fin størrelse, fin tyngde, ikke den mest luksuriøse forpakningen dessverre. Jeg tenker at de burde endre på fargene på innsiden. Jeg synes de var, det var litt boring og litt trist. Jeg synes ikke det gjorde øynskyggene noe justice. Jeg fikk ikke liksom følelsen at skyggene poppet så mye som de kunne gjort når du åpner paletten, men det er en fille ting fra min side. Og så vil jeg gjerne at navnet på øynskyggene står under øynskyggene. Men annet det, så er det som, ser det som classy, enkle paletter. Ikke noe spesielt gimmick med de. Og jeg bare synes de sitter skikkelig bra på øyet. Så bra jobba til Emma Ellingsen og hennes team. For det her var skikkelig fint. Og jeg trivdes med å teste det. Og før du går, så husk å like denne videoen. Legg en kommentar og abonner på kanalen min. Og husk å sjekke ut linken i bioen til dagens sponsor, som er Anna Luisa. Som lager de fineste smykkene. Som har vært så snille med å sponsre meg denne videoen. Og jeg setter utrolig pris på. For det hjelper å holde denne kanalen i livet. Eller... meg som influencer i livet, eller på TikTok og på Instagram og alt det der. Så ja, sjekk dem ut. De har tilbud nå der du får... Du får 10% avslag på ditt neste kjøp hos Anna Luisa med min kode MARLIN10. Så ja, gå og sjekk dem ut, og så ses vi til neste YouTube-video. Ha det bra!